Da har endelig testdagen kommet. Vi er hos Trond Lyseng, og her er bilen. Se så fin der! Vi er ganske gira. Bare bitt litt, så dette her kommer til å bli helt rått. Det vi gjør aller først er å begynne å dekorere bilen med alle våre sponsorer. Så blir det kjøret. Vi har jo da også fått hjelp i dag av min gode kamerat Øystein, som har vært så grei og tatt seg turen opp hit for å bli med og sette på sponsorer og ta en titt etterpå. Det setter vi veldig pris på. Det er bra. Takk for deg, Benjamin. Takk for det. Dette var gøy. Folkens, Simen. Fy faen, det er så rått. Det er en jækla god bil å kjøre. Det blir fy faen, det er varmt inne. Vi må skru ned, vi må lukte. Da blir jeg sikkert du kan gjøre. Han har gått av det litt. Det var en tre venstre som var plutselig litt glattere enn var sist. Da dro vi rett opp i en jordvoll. Skadet fanget litt, men pratet med Trond da. Trond var jo så blid, så lenge han er blid, så... Vi blir jo. Jeg blir blid også, får vi håpe. Ja. Så vi kjører noen runder til. Var dagens kjøring ferdig. Kløtsjen røyk, rett og slett. Så da kom vi oss ingen vei. Så nå er Trond på vei til å hente tau for å tau oss tilbake til verste. Men vi har fått en veldig god test for dagen, vil jeg påstå. Det har gått veldig bra. Føles veldig godt, og jeg må jo si med en gang at det jeg har lært fra bilspill, det kan absolutt brukes i rallysporet. Så da neste steg, rally Halvdan.